museet. Vi skal begynne på Polarmuseet. Her har vi litt forskjellig, skjønner du. Det du ser av polarhistorie er jo denne isbjørnen, som etter legenden skal ha ligget på stuegulvet til selveste Daniel Nøys. Jeg har ikke fått bekreftet at det er det, men jeg er ganske sikker på at det er det. Så er det også litt frampeik på andre ting du kommer til å møte museet, sånn som Haugnes Landskår sin fane. På veggene har vi litt våpen, og litt våpenhistorie. Kommer fra Hilmar. Og så har vi to søte helter i vinduet. Helmer Hansen, som var først på Sydpolen, og Hilmar Nøys, begge to guttene fra øya her. Skal vi gå videre inn i? Vi går videre. Her har vi jo den gamle resepsjonen vår, men det er jo resepsjon og litt butikk til de som bare vil gå i museet. Men i all hovedsak så er jo nå vår resepsjon oppe i fyret. Men her prøver vi å ha litt bilder, ser litt nedstrippet ut nå som vi gjorde i fjor på grunn av korona, men vi prøver å bygge det opp igjen. I gulvet så har vi maleri av Helene Itzma, som viser hvor langt det er fra fyrtårnet og til Svalbard, som er ca. 800 km i luftlinje. Her, når jeg går på kveldstid, så hører jeg alltid en unge som prater. Merkelig, skulle tro mine unger var voksen og full, men det er altså en fantastisk utstilling om losverket. Og loshistorien her på Andenes er jo veldig stor. Og derfor så er vi også en del av Kystverkmuseet og har fått denne utstillingen i gave, fordi at losverket er 300 år. Det var det 300 år i fjor, men vi kunne ikke feire det, men vi feirer i år. Så går vi inn i hytta til den selveste Hilmar. Her har vi en modell av en såkalt bistasjon. Sånne her stasjoner var der godt over 60 av rundt omkring i det området som han Hilmar jakta. Hilmar Nøys, og kan si familien, men det er jo veldig mange andre pionerer også som er fra Andøya, som reiste tidlig opp til Svalbard og var overvintret der. Noen ting som hjalp veldig på prosessen med at Svalbard kunne bli norskt etter hvert. Her har vi litt mer, litt kunst. Blant annet ser vi fra Sassen, og så her er jo Villa Sassen, det nye huset, også det nye hermetegn til Hilmar, som han lokket Helfrid med og sa at han hadde en villa. Og så er det lille Danielbua som var liksom starten, og der ble nå første ungene født. Så er han Odro Eriksen som er lokalkunstner som har malt en av flere maleri som vi har av han Hilmar. Og kalt det for The King of Sassen Bay, det var et navn han også gikk under. Og etter hvert spilte en veldig stor del av ikke bare norsk historie, men også europeisk historie, og vært med og holdt et godt forhold til statene østover. Det er viktig. Og så går vi inn i det mørke, tilbake til det dark middle ages. Nå er vi i jernalderen. Her har vi stolen til kong Sæming, som er Odins yngste sønn og første konge av Hålogaland, det gamle Hålogalandriket. Vil du si at dette er favorittrommet ditt her? Ja, kanskje. Det trives veldig godt her inne. Det gjør det. Det er bra. Jeg sitter ofte her og leser, og det er veldig artig. Det er jo lagt opp til at du skal kunne sette mye unger her, men nå kommer jo den der koronaen plutselig og utsatte, men det er jo planen. Vi må nesten ha oss en liten tur opp, for det er der de små historiene er, og det er de små historiene som gjør den store historien, så bli med, kom an. Kom da, kom da! Skal jeg
trekke tilbake litt det jeg sa om de små historiene, for at noen av de her små historiene er faktisk stor i verdensperspektiv. Her er kopi av fiskeøgler som er funnet på Ramstad, og den er så vidt som meg bekjent det eneste dinosaurfunnet på Norge, bortsett fra de øglene som er funnet på Svalbard. Her er det første folk ser når de skal inn i dette rommet. Så er seika. Hva er det for noe? Seika. Det er russernorsk. Et språk som ikke mange vet at har eksistert. Og betyr seik. På både russisk og norsk. Her er som et minnerom her inne. Det er også Lena Itzma og med en skoleklasse som har laget den her. Som gjør at vi får mye besøk også av østeuropeiske gjester som blir glad over at denne historien blir ivaretatt. Pomorene var veldig viktige for Annes og drev denne handelen som ble betegnet som en tyskhandel. Det betyr at det hadde ikke så mye penger, men du handlet vare mot vare da. Og jeg tror det var mange som gjorde seg gode penger på at vi hadde den handelen. Ikke alltid at disse russerne ble like godt behandlet, men det var et sterkt vennskap, i hvert fall sånn folk til folk, sånn som det er i dag med folk til folk samarbeid. Og vi har jo et veldig sterkt miljø i Vardø, så vi prøver å samarbeide med så godt som mulig og utveksle historier. Og det er veldig artig. Forresten så er det vår eneste popstjerne som synger i bakgrunnen av Geir Løvstad, som vi har en liten utstilling på den siden. Vi kan avslutte med den etterpå. Men det er ikke helt tilfeldig at hun står der, for at her inne er kanskje det viktigste rommet vi har. For at her forteller vi en moderne historie, som også er helt unik i europeisk historie, nemlig at man har rett og slett ikke bare flyttet ut folk fra en bygd, men man har fjernet hele bygda. Der er bare en mur, mur til skolen og en del steinverk og sånt som står igjen, pluss løkta da. Og det er jo meget spesielt. Og det er faktisk i dag på tur. Dette rommet skal moderniseres, og det er et helt gjeng som jobber med det. Men vi har altså gjester som står her og gråter, som minner sine barndomshjem. Og alt dette er da altså vekke. Og vil du vite hvorfor, så må du gjerne komme på besøk. Men vi skal avslutte der vi kanskje skulle ha begynt. Fordi at rett rundt hjørnet her nå, så er det en samling med ting som man kanskje vil tenke at men herregud, det er jo bare skrammel som er samlet i løpet av et liv. Og det kan godt hende. Men det er en grunn til at vi tar så godt vare på Geir Løvstad sin historie. Jeg spurte han en gang, hvorfor flyttet du ikke et annet sted, for han bodde her hele sitt liv? Så ja, men jeg skulle se alt som var hjemme først. Og det er det vi prøver å formidle. Vi har så mye å formidle. Vi trenger ikke å skal lage store bygg og store ting og tang. Vi har de små tingene som til sammen gjør den historien, som gjør at jeg er her, og at du, Rafael, er her, og at vi alle er her, og at folk har lyst til å besøke oss. Historien er viktig hvis vi skal klare oss i fremtiden. Så her er Geir Hjørnet. Så kan du egentlig intervjue meg før du har Nå er du et vannforsker. Ok. Ja, Gitte, du er ande i vannet. Ja, ande i vannet. Ingenting skjer som ikke har skjedd 10 000 ganger før. Menneske er som menneske er, drifter av drømmer, savn og begjær. Vi
fødes, vi lever, vi dør. Så skål for vår fødsel, vårt liv og vår død. Vår daglige dumt og vårt daglige brød. Skål for den evige hvile. Terje Vikenbror, de tvang han i kne. Han styrte en dag, eller to, eller tre. Så ristet han sorgen med av. Vårt livsløp ukjent, men målet bestemt. Fra fødselen styrer vi alle som kjent. Vår skute mot død og mot grav. Så skål for vår fødsel, vårt liv og vår død. Vår daglige dumt og vårt daglige brød. Skål for den evige hvile. Natten nådefull, vinen